Ja, han sier at det gammeldags. Du driver litt med gammeldags forskning. Ja, jeg hører han sier det, og det vil jeg sterkt tilbakevise, for jeg sitter da med en haug med studier og publikasjoner av helt ny dato fra inneværende år til og med, og fra 2008, 2007, 2006, som har et helt annet og klart budskap. Så det er ikke gammeldags forskning, det er forskning som er helt i forskningsfronten i dag. Ok, her står ord mot ord. Og det Diseth har vist meg er jo heller ikke noe bevis. Men går det an å finne noen kjønnsforskjeller enda tidligere? Simon Baron-Cohen er britisk professor i psykiatri, og han har gjort noen banebrytende eksperimenter på nyfødte barn. Og for å snakke med ham må jeg dra dit mor og far ikke hadde råd til å sende meg for å studere, til Cambridge og det legendariske og ærverdige Trinity College. Trinity College ble grunnlagt i 1546 og har i alt vunnet 32 Nobelpriser. Det har også huset folk som Isaac Newton og Ludwig Wittgenstein. Dette er britisk forskning på sitt ypperste. Excuse me, is this Trinity College? Yes. Here we are. Vi går inn inngang til småfolket. Oi, oi, oi. Det er fint her, men det er finere på Blindern. Simon Baron-Cohen, han er ekspert på autisme. Men i den forbindelse så er han også kommet over noen viktige forskjeller på gutter og jenter fra fødselen av. Det som er litt ekstra gøy for meg med professor Simon Baron-Cohen, er at han er fetteren til Sacha Baron-Cohen, som spiller Borat og Ali G. Og Bruno. I'm Bruno. Det er en meget talentfull familie, både god innenfor komedie og vitenskap. Hello. Hi. Nice to meet you. Hi, Simon Baron-Cohen. Harold. Hi. Okay. Good. Yeah, sure. Sorry to keep you waiting. No problem. Right. Jeg oppdager fort at Simon Baron-Cohen ikke har lært så mye om TV av fetteren sin. And do I look at you? Is that right? Yeah. I ignore the camera. Yeah. Sure. Unless you want to be the host of the show. It's tempting, huh? Take over the whole thing. I've got it. Okay. Jeg ber Baron-Cohen fortelle meg om eksperimentet han gjorde på nyfødte barn. We looked at babies who were 1 day old. And again, we presented them either with a mechanical object or a face to look at, and filmed how long does the baby look at each of these two objects. And we find that more boys look longer at the mechanical object, and more girls look longer at the face, even on the first day of life. So this is before toys have been introduced or various cultural biases or prejudices have been introduced. Baron-Cohens funn tyder på at disse interesseforskjellene må ha oppstått før barna ble født, i fosterlivet. What we know is that boys and girls are producing different amounts of hormones, but particularly testosterone, that boys are producing twice as much testosterone as girls. And this hormone, testosterone, influences the way the brain develops. Men hvordan vet han at det er testosteronnivået i fosterlivet som lager disse interesseforskjellene? We've measured the testosterone when the baby is in the womb, and we've waited till the child is born, and we've looked at their behavior. And what we found was that the higher the child's testosterone prenatally, the slower they are to develop language when they're a small child, and the less eye contact they make, again, at the age of 1 or 2 years old. So the more testosterone is associated with slower language development and slower social development. Så mange kjønnsforskjeller kan egentlig komme av ulikt testosteronnivå. Men hva skjer hvis et jentefoster får unormalt mye testosteron? It's a genetic condition where you produce too much testosterone. And girls with this condition show a very masculine pattern of toy preferences. Testosteronnivået i fosterlivet ser ut til å gi ulike evner og interesser tidlig i livet, men er det en varig effekt? We followed these children, they're now about 8 years old, and so we're interested to see how they're turning out. And what we find is that as they get older, the children who had higher testosterone
have more difficulties with empathy, with recognizing other people's emotions or taking somebody else's perspective. But they also have a much stronger interest in systems, in understanding how things work. So even if you ignore what sex somebody is and just look at their hormone levels, you can predict their pattern of interests. Hormonforskjeller ser ut til å skape mange av de forskjellene vi ser mellom gutter og jenter. Og disse hormonforskjellene er styrt av ulike gener på X- og Y-kromosomet. Men hva kommer disse genetiske forskjellene av? Hvor kommer disse ulike genene fra? For å finne svaret på det må vi tilbake i tid, bakover i menneskehetens historie. NRK har ikke råd til å sende meg tilbake i tid, men de har råd til å sende meg til professor Anne Campbell. Hun holder til i Durham i Nord-England, og hun kan si noe om hvorfor vi i dag sitter med de genene vi gjør. Anne Campbell er evolusjonspsykolog og forsker på hvordan ikke bare vår kropp, men også vår psykologi er preget av hundretusenvis av år med evolusjon. Hello. How'd you do? Hi, Harold. I'm Harold, yeah. Come in. I've been eating garlic, so if I get too close, just slap me in the face. Scream. Yeah, I'll scream. Som den forskeren hun er, har hun gjort sin research og funnet ut hva jeg egentlig jobber med. So is it hard not to be funny? No. Do you just go into a different frame of mind and just Yeah, say, absolutely. I'm in my nun? I mean, are there any comedians that are funny all the time? I hope not. No. Anne Campbell forstår mennesket ut fra Darwins teori om at våre egenskaper er et resultat av en lang utsilingsprosess. The key to all this is how many descendants you leave behind you. And any traits that increase the number of descendants you leave behind you will tend to stay in the gene pool. And so that's what's selecting in particular traits, both in males and in females. Så hvorfor har evolusjonen gjort kvinner og menn forskjellige? If women are generally the ones that give birth, that lactate, that raise children, it would be very surprising if there wasn't some kind of psychological orchestration that helped women achieve those tasks and made those kinds of tasks particularly pleasurable to women. So things like empathy in women, things like avoiding dangerous confrontations where you may be hurt or injured, things like avoiding social exclusion, being pushed out of the group, all of those are good things. All of those mean that you are more likely to survive and to reproduce and to leave children who themselves also reproduce. Og ifølge Campbell er det sannsynligvis også derfor dagens kvinner er mer orientert mot andre mennesker enn det menn er. We know from many psychology studies one of the biggest sex differences is that if you put people under stress, for example, if you say to them, in about half an hour we're going to be giving you some quite painful electric shocks, and we're getting all the equipment ready, so you'll have to wait. Would you like to wait by yourself or would you like to wait with someone else? Women will choose to be with other people. Men typically under stress choose to be alone. They don't want to be with others. Menn og kvinner i 2010 er fortsatt preget av gener som ble utviklet for hundretusenvis av år siden. That's why women have entered nursing, medicine, social work, teaching. All these kind of areas are areas of cooperative exchange where women seem to feel most at home, most comfortable. I mean, of course, there are big overlaps between the sexes, huge overlaps. There are women that are extremely gifted at engineering, physics, chemistry, and so on. But in a sense, that's less typical, I would say, of female interests than it is of male interests. Jeg tenker at evolusjonen sikkert er viktig, men kan ikke dagens kjønnsforskjeller likevel best forklares med at vi behandler gutter og jenter forskjellig fra dag 1? Now, we know that sex differences in some areas are really quite large. So I just find it hard to believe that a very, very subtle difference in the tone of voice you use or how long you make eye contact or something like that could really have such a profound effect on the interests and activities and preferences that children show. Det er på tide å oppsummere litt. Kan vanlige folk likevel ha rett i at det er noen medfødte biologiske grunner til at gutter og jenter har forskjellige interesser? Jeg synes det er en del ting som peker i den retning.